Ja, da oppgave 11.13 om funksjoner. Her står det teksten: Skolekorpset arrangerer en konsert med billettpris på 60 kroner. Så tenker de skal finne ut hvor mye inntekter de får, utifra hvor mange som kommer og ser på som betaler seg inn. Da har vi en kolonne her med antall tilskuere, og en kolonne med inntektene hvor de blir regnet ut. Og så skal vi tegne en graf som viser den sammenhengen mellom antall tilskuere og inntekter. Da åpner jeg GeoGebra og velger tabell og grafikk, og så velger jeg at jeg vil ha fram inntastingsfeltet. Så skriver jeg ned her antall tilskuere og inntekter. Og så skriver jeg ned de tallene som står i oppgaven. Når jeg har skrevet ned alle de tallene her da, i denne kolonna, så må jeg regne ut. Og når billettprisen 60 kroner, må jeg gange 60 med antall tilskuere for å finne ut hvor mye inntekter man får. Når jeg har gjort det en gang, så trenger jeg ikke å gjøre det flere ganger. Da kan jeg bare kopiere nedover. Så ser jeg at tallene her blir de samme tallene som i tabellen fra oppgaven. Da kan jeg få dette her inn på i grafikkfeltet mitt. Jeg ser jo at aksene her ikke hører sammen med de tallene som står her i det hele tatt. Da må jeg endre på det. Nå høyreklikker jeg og velger grafikkfelt, eller så må jeg gå på innstillinger, og så innstillinger for grafikkfelt her. X-aksen min kan jo gjerne begynne litt på minussiden, -5 kanskje. Så ser de her, de ønsker å se på at det kan være mulig med helt opp til 230 tilskuere. Jeg kan gjerne dra på litt grann da, ta opp til 250. Y-aksen min, og så begynne litt på minus. Nå det jo mye større tall der, så da kan jeg begynne på minus 50, for at de i hvert fall skal se Origo også i feltet vårt opp til 14 000 da. Da ser jeg, forsvant den jo helt nedpå der. Jeg kan ta minus 200. Ja, vi kan også dra litt inn her ute etterpå for å kunne se tallene i hvert fall. Høyreklikker også og velger rutenett. Eventuelt så kan man gjøre det ved å trykke på vis. Også utforming. Et sted. Der. Innstillinger og rutenett. Vise rutenett. Nå skal jeg ha inn disse punktene, de koordinatene som jeg har her. 20 og 1200. Skriver inn 20,1200, og så har det inn i en parentes, så kommer det opp som et punkt. Ser vi her nå at det her ligner jo mistenkelig på en linje etter hvert. Sett på pause nå og få inn alle punktene du også. Skal vi se. Der var det siste punktet vårt. Og vi får inn en linje her nå. Velge en linje her. Linjestykke. Linje gjennom 2 punkt. I og med at vi har det nå helt nøyaktig, så kan vi jo velge hvilke 2 punkt som helst. Så vil den linja treffe alle de andre punktene. Hvis vi gjør dette på papir, så er det lurt å velge noen punkter med litt avstand.
så det skal bli minst mulig unøyaktighet. Nå ser vi det at den linja treffer alle punktene som vi har tegnet inn. Den går også gjennom origo, der som x-aksen og y-aksen krysser hverandre. Og det er jo fordi at hvis vi har 0 tilskuere og ingen betalende, så får vi heller ikke inn noen penger for denne konserten. Hvis vi nå plutselig skjønner at her gikk det over stokk og stein, og vi fikk inn dobbelt så mange betalende som forventet, eller av det som var maks forventet, vi fikk inn 500 stykker. Nå må vi endre på aksene her, så ser vi det at vi kan finne igjen grafen for å finne ut hvor mye vi da tjente. Nå er vi nesten oppe på 30 000, eller da er vi jo helt oppe på 30 000. Men nå har dere i hvert fall fått tegnet den grafen, og oppgaven er ferdig løst.